ikke langt ifra målet da det skjedde. Jeg hadde kjørt gjennom hele landet, og på veien så hadde jeg kjøpt meg V-loggerkamera og dashcam. Men selgeren sa at det eneste som manglet var et ryggekamera. Tøv! Hva skal jeg med et ryggekamera? Er det en vei jeg ikke vil se meg, så er det bakover. Ryggekamera, for noe vas! Alt jeg trenger er en selfiestick. Ved du et sted på Helgeland, der går det for at vi får mat i år. Da er det viktig å få vekk alle disse her ugrasset, sånn at ikke det stjeler all næringen til de plantene som skal gi meg mat. Det blir potet i år. Ok. Det gjør meg at det er så spent med mat i hvordan matprisene kommer til å være. Du tenker på, så vi dyrker poteter for å... Du tenker på situasjonen med ressursene og krise, altså potensialet for krise? Yes. Nå er det på tide å bli litt selvstendig. Så i år skal vi prøve no-tilling, eller det blir vel ikke pløying, for at det er disse her naturlige kulturene som på en måte skaper livsrik jord, ikke skal bli så hardt skadet. Men selvfølgelig, det blir sikkert litt mer jobb med å plukke ugras. Her er det til og med narsisser, påskeliljer. Jeg pleier jo egentlig å bare la ting gro. Så man får jo kjempemye sånne flotte billeblomster. Jeg synes en vill hage egentlig er veldig vakker. Men det har jo litt med det at jeg synes det er kjedelig å gå og klippe gresset, så jeg har nok bare lært meg det. Slår flere fluer i en smekk når du holder på i kompostdynga? Jeg har lært meg å se skjønnheten i det naturlige. Her er du ute på verandaen i solskinnet. Ja, her er det jo så fint. Sørlandet. Sørlandet, ja. Det blide Sørlandet. Alt i solskinn. Ja, det har vi hatt veldig med fint vær nå i de senere. Nei, jeg synes det har det veldig greit. Sånn, det er veldig koselig å være her. Og jeg har jo mer havet her enn jeg har oppe på. Og der er det hovedsvigerdatter Kristina som tar seg av. Så her har jeg mer havet og kan jobbe sammen med det. Det er grønnes nå. Og hvis jeg lager noe mat, så må jeg gå og ta noen fin gressløk. Ser du det? Jeg ser den. Ja. Gå og se på gressløken. Ja, men jeg tror jeg går videre. Men vi snakkes jo med. Vi snakkes siden. Mamma har jo vært rundt og plantet litt sånn blomster, men jeg har ikke helt oversikt over hva som er her naturlig, eller hva som er... Det er ikke alltid så Det er lett jo å en si. litt sånn rar plass å plante det på. Det kan jo hende komme fra hager. Ja, At det ikke er kanskje naturlig. der oppe. Ja, der. At
De sprer seg nedover her. Det ser litt ut som det de. Ja. Hvor godt det var å bare slappe helt av. Kjenne ovnsvarmen. Jeg følte jeg trengte det. Kaffe fikk jeg også på morgenen. For en service. Jeg følte meg som gammel adel. Det er en plass i Mandal der lorden har sitt sommersted. Han lot det bygge i engelsk skikk, for han var en skotsk lord. Han Edvard Salvesen, sønn av en hvalfangstgründer. Han arva et imperium. Han hadde drivhus og lysthus, hvor han drev og røkte sigar og pussa lorgnetten. Søren. Han hadde egen strand der han bada. Det er nok av strender her. Tusenvis. Det er nesten som man kan tro at livet her er som en drøm. Det var i alle fall min drøm en gang i tida. Jeg hadde også en egen strand i Mandal. Men tida endret seg, og det gjør drømmene også. Noen går i knas, andre opp i røyk. Det er alltid en slange i paradis. Bare spreng ut på stranda i bærføtteren. Det var det han Edvard gjorde, og så rett han gjorde. Varm sand under fotene, og et lite sandslott i fjæra. Glitrende sjø og sjøsprøyt, og en båt som freser forbi og spruter deg våt. Ja, man vil bare stekke fotene i sanda og drømme seg bort. Full av soldater. Var det liksom krig her nå? Hadde regjeringen satt inn militæret i krigen mot et virus? Ta det med ro. Det er jo helt normalt å treffe på folk med våpen. I alle fall er det i den nye normalen. Det er bare tull det der. Ikke gå rundt og tenk på det. Det er helt normalt å gå med maske og med våpen. Tenk nå heller på å resette deg selv. Du har nok å ta tak i, og har ikke du det, så har i alle fall talentoen det. Det er mye å bryte ned, mye å bygge opp. Skal du skape et bedre liv, må du arbeide for det. Og når du arbeider, så har du ikke tid til å tenke så mye. Arbeid, ja. Det er løsningen. Verksted. Talentoen må på verksted. Sommer har du jo blitt også, så jeg må se å få lagt om til sommerdekk øyeblikkelig. Ja, du har nok å ta tak i. Her sitter du og fyrer, ikke sant? Du vet hvorfor du fyrer. Talentoen ble koblet til landstrøm i går kveld, og i morges var strømmen gått inne. I hele huset. Blackout, ikke sant? Ok, vent litt. Du sa at sikringen gikk der inne. Det vil si, for nå har jeg ikke suttet på her engang, så det er bare strømmen som kommer... Ja, det er jo på den kretsen der, ja. Ja, det er jo en annen krets, det. Det er en annen krets, ja. Så det er masse problemer. Masse problemer, ja. Yes, da har vi noe å holde på med. Det er jo problematisk, ikke sant? Nå har vi masse strømproblemer, og så kvestet jeg bilen, rygget inn i en fyr. Jeg tror ikke det var jeg som hadde bare skyld. Jeg tror han hadde skyld også. Hvorfor var han bare en halvmeter bak meg når jeg stod i et kryss og begynte å rygge? Hva gjorde han fyren der? Jeg vet ikke, det virket litt som om han faktisk hadde litt skyld. Alt var så greit for han, og jeg måtte ta det med ro og sånn der. Og så snakket han masse på arabisk med kompisene sine. Ja, her er skaden i hvert fall. Kvestet av, knust. Det er noen problemer med strømmen. Vi holder på å skal ha feilsøk. Det kan jo være det at jeg bruker den trefasen. Vanligvis har du en sånn sinusbølge. Mens en trefase, da har du liksom 3 sinusbølger som er liksom forskyver litt sånn. Liksom en bølge som går sånn, og så har du en som er liksom går sånn,
Og så er det en som går sånn. Men hva er det Og så vanlige, og liksom? på visse motorer så kan man bruke det til å liksom kansellere hverandre. Ok. Men du snakket om tofaser og trefasestrøm. Hva er det vanlige i vanlige normale hjem? Ikke det at denne Egentlig bobilen så er er det normal. vel en fase. En fase, ja. Vanlig hjem så er det bare hei, bølger. Ja, ok. Men vi prøver bare sånn standard, ikke sant? Ikke noe sånn hokus pokus med 2, 3, 4 faser. Nei, vi har ikke koblet antenner. Det er ikke rart det fungerte. Vi får se. Og nå er det jo ingenting som er på i bilen da. Ja. Du kan jo teste det først. Og så setter jeg på kjøleskap og... Så på kjøleskapet. Kjøleskap på. Ta og prøve å sette på batteriet også. Ja, det er mye arbeid som gjenstår. Men det er godt å slappe av også. Slappe av og ta seg en tur innom gamlebyen for å se hvor fin den er. Det er godt å ta seg en pause i gamle og sjarmerende Mandal. Det sies at byen ble grunnlagt på 1500-tallet. Noe som gjør at det kanskje blir den eldste byen på hele Sørlandet. Lakseelv, skipsverft og hermetikk. Det var det de ble stor på. Byen har også fostret mange kunstnere, og man skjønner jo fort at det er fint på Agder. Den kan skryte på seg å være fødebyen til han Adolf Tidemann. Han var en av dem som malet Brudeferd i Hardanger. Mandal var også fødebyen til han Gustav Vigeland, som også heter Adolf. Det er han som står bak monolitten i Oslo og livshjulet. Og en viss Amaldus Nilsen er svak for motivene hans. Og selvfølgelig han Edvard Salvesen, skotsk lord, men han var vel heller en livskunstner og en levemann. En engelsk venn av meg kalte Mandal for en chocolate box town, en sånn by som er på konfektdeskene. Men han sa også at denne byen kom til å dø ut etter at kjøpesentret kom, og han ser ut til å ha rett. Han hadde selv flykta fra England fordi naturen der var tetta igjen med betong. Alt ble likt og alt ble grått. Han var glad i farger, for han var den lokale tatovøren. En breiskuldra type som kjørte Harley Davidson. Jeg lurer på hva han vil si om talentoen. Jeg må fære å se om han er på jobb. Og tatovøren. Vi delte faktisk samme private strand. Det er kanskje like greit at sjappa er stengt, og at jeg ikke fikk tak i han i dag. Jeg vet ikke om han ville ha likt talentoen, uansett. Skru opp for å se på bobilbatteriet. Det kommer sannheten frem. Er det ikke dette som er sikringen? Rart jeg ikke så det der at det var sikringer. Ja, den funker den. Jeg føler at jeg kan ikke hjelpe så veldig mye til akkurat nå, så hvis du synes det er provoserende at jeg bare driver og filmer, så... Neida, det går fint det. Nei, lyden er det... Det er multimeter, ja. Ja, den er fin. Alle sikringene her er i orden, ja. Der ja. Se der, nå får vi oversikt i hvert fall. Der, ok. Skal vi se. Tenk hva så det knaker.